siste 5 årene så har jeg gjort veldig mye research for å finne de fineste stedene i Norge. Beste badeplassene, de fineste turene, beste bilveien å kjøre, omveier og rasteplasser og alt mulig. Og så har jeg på en måte samlet litt informasjon tilpasset meg og min målgruppe, altså unge voksne og ungdom som vil oppleve Norge da, på en billig og enkel måte. Jeg vil være spontan, fri og eventyrlysten. Jeg vil telte i bra vær, i dårlig vær. Jeg vil gå langt, langt inn i fjellheimen uten mobildekning. Jeg vil lage mat langs fjorden på en rasteplass, og det er det som er ferie for meg, da. Det bare gir en skikkelig frihetsfølelse av å kunne sette seg i bilen hjemmefra og dra hvor enn det er fint vær. Ta det som det kommer, da. Og ikke føle at du må rushe for å rekke fram til et fly som tar deg til der du ikke skal feriere. At med en gang du setter deg i bilen, så er det ferie. Tur & Tur Norge er resultatet av all researchen jeg har gjort. Boka inneholder 20 reiseruter og 30 utsikter. Reiseruten er til fots, med bil og kollektivt. Flest bilturer. Fototips, matlaging ute, oppskrifter og alt praktisk du trenger å vite da, for å kunne sove i bilen eller telt på campingplass, fri camping, alt mulig egentlig. Hovedmålet med boka er at du og jeg skal bli flinkere til å tørre å oppsøke de litt mindre stedene som også er veldig, veldig fine og ikke har fått like mye turisme allerede. På den måten slipper det at alle de mest kjente turiststasjonene blir stappfullt av folk i fellesferien, og at vi klarer å bevare den fine naturen slik at de som kommer etter oss også får oppleve den på samme måte som oss. Alle turene i boka er tilpasset sommerhalvåret, så egentlig fra nå og i mange, mange uker framover, som er den fineste tiden på året, synes jeg, hvor det er grønt, det er bare veier, det blomstrer, og det er litt varmere i vannet enn det er ellers, og forhåpentligvis fint vær. Så da håper jeg vel egentlig bare at Tur & Tur Norge kan være med på å gi deg skikkelig, skikkelig fine opplevelser og gode minner i verdens fineste ferieland.